nog een tolle bocht gemaakt. Ja. Oh, dit ga ik hier maar. Han får utvisningen, tänkte jag på. Holger? Andreas, du kan ta på.
Segelfremmere sitter der 7,5 minutt. Nei. Thank you.
fra marmen ennå, skyter den i samme høyde, da tar hun. Det er fint! Bra! Fuck den passningen da. Ikke la han stå foran deg, stille deg i passningsskyggen.
I 3-2-1 så skal du ha den ballen. Det er synd. Det er veldig bra skikkelig. Er det lov å ta timeout, eller? Ja. Vinnerhus! Da tar vi en timeout. Hva er stillingen? Det er ikke helt. Det er bare alle. Hvor lenge har vi spilt da? 1930. Thank you.
Thank you.
Du, sekretariatet må du våkne. Ligger han på tida. Så vi har spilt 12. Spilt 12. Thank you.
Kom det! Thank you.
bra tanke. Det er riktig, det er bare en masse. Yeah.
Som halvtale. Erik, Erik, setter inn. Kommer nå. Breiere, 2 meter breiere land. Der ute. Ryggtak venstre. Bli der. Stå breit i land. True breit. Fortsett, fortsett. Stå breit, stå breit. Det er sant, det er bra å komme. Thank you.
Come on.
den er på topp. Ja, ja, ja. Det er det som er viktig. Thank you.